Jeg heter Toril Knudsenøy. Jeg ble gift med en mann som fikk diagnosen når han var 26 år. Han døde for 3 år siden og har dystrofi med tonegal type 1-diagnosen. Vi fikk en datter sammen som har samme diagnose. Har en frisk sønn i tillegg. Jeg har lyst til å begynne med ordet hjelp til alle fastleger. Fordi at dere er et så sårt knutepunkt for oss å komme videre i systemet. Så jeg vil gjerne be dere om å sette dere inn i diagnosen som vi lever med. Det er en utfordrende diagnose som inneholder mye problematikk. Og hvis ikke dere ser og skjønner at vi trenger å bli henvist videre, så stopper systemet for oss. Så vi trenger at dere ser, og at dere ser symptomer. Og oss som pårørende som til de med diagnose kan ofte slite med å bli skjønt hvor omfattende denne diagnosen er for oss å leve med. Sånn at samhandlingen mellom de som har diagnose og lege og oss som pårørende, der noen med diagnose ikke er helt realister på hvordan egentlig de fungerer i hverdagen, det er vi som pårørende som lever med dem må få lov til å ha et talerør der vi blir hørt og respektert. Og at fastleger også ser oss, hvordan vi kan bli slitne av det systemet vi lever i. Sånn at vi kan få bli tatt vare på, både helsemessig og psykisk. Det er min store bønn til alle fastleger. Kom på kurs også. Prøv å prioritere. Jeg vet det er en travel hverdag. Prioriter for eksempel å komme på Frambu. Prioriter ansvarsgruppe hvis dere er med i det. Vi er veldig avhengige av dere. Og send fort videre inn spesialisthelsetjenesten. Sånn at vi kommer inn i systemet. Det er min bønn.